en sommer eller en fest. Vømmelfestivalen, det er en festival som er tuftet på musikken til Hans Rotmo, Vømmelmusikken, og ikke minst en universet hans, med skikkelser og med det temaet som er rundt Vømmeldalen. Olga 69, 69. Yeah! I fra Vera og Sur skal vi forhånd, og vi skal feste den lyse morgon. Og tykk at det er godt, for tykk vi skal forhånd. I løpet av festivalen så er vi innom Vømmelquiz. Vi arrangerer rusfritt arrangement for ungdommene våre som er på Vardalen. Vømmelbingo har vi, Vømmeltoget, og ikke minst lørdagen, hvor det er underholdning fra scenen i sentrum og scenen i Folkemarsken. Det var fest på lokalet, de dansa og de drakk, og Peder satte fiolin og spessa alle skakk til tid. Tin, tiddelitten, tiddelitten tøy. Tin, tiddelitten, tiddelitten tøy. Vømmelfestivalen er jo egentlig årets høydepunkt for oss. Han Ola fra Nordigårda gikk omkring og skråla og jabba, og husert og var full og snakka tull til tid. Tin, tiddelitten, tiddelitten tøy. Det kommer folk fra hele landet. Så kom en Ola bort en Peder og standert litt snus. Sier meg nå du Peder, kan jo ha meg for sprus til det tid. Tin, tiddelitten, tiddelitten tøy. Tin, tiddelitten, tiddelitten tøy. Det er et fantastisk liv. Kjempeengasjement. Bøgda blir styrt på hauet. Ja, sa han Peder og spett med full beskjed. Men han var så full av ting han ville ikke for å ha med til det tid. Tin, tiddelitten, tiddelitten tøy. Tin, tiddelitten, tiddelitten tøy. Med noen få mann, noen få sauer som gikk i toget. I dag er det eksplodert, ja. Så kjempe. Fantastisk. Ja, fantastisk. Den som en champagne som sprutter. Idrettslaget arrangerte en gammeldags seksjon etter en avsett Andersson som fikk slag på utedon. På dasspapiret fant de et langt ut som en, og forskjellige kommentarer til forskjellige som har hengt.